Hei og velkommen til en Learn-samtale. Jeg Silvia Seres, og gjesten min i dag Siri Børsum, som Global VP i Huawei. Jeg vet ikke om jeg sa det riktig, Siri, men du får rette uttalen min. Nei, men jeg tenker at folk kan si det sånn som de føler det riktig, men kineserne sier Huawei. Huawei. Veldig kult. Du, super hyggelig å ha deg her, Siri. Jeg måtte tenke fortsatt foredrag rundt Google. Og så snakker vi nå egentlig om en annen gigant med litt sånn motsatt fortegn, og jeg gleder meg veldig til denne samtalen i vår serie som heter VLT, altså Women Learn Tech, om damer som kan og vil innen teknologi, og dine perspektiver om kanskje de beste tankene vi kan plukke fra de to veldig forskjellige teknologiske styresett som du har observert tett. Jeg begynner alltid disse samtaler med å be folk introdusere seg, og jeg lurer på om du kan fortelle oss litt om hvem Siri, gjerne både profesjonelt og litt personlig, så vi kan se hele personen bak stemmen. Ja, jeg pleier ofte nå når jeg introduserer meg, for jeg har jo fått masse nye kolleger i det siste, så jeg introduserer meg, så sier jeg mitt navn Siri, og jeg ikke iPhone-appen, og da ler de gjerne veldig og synes det kjempegøy. Men mitt navn da som sagt Siri Børsum, og jeg har jo tatt på meg et veldig spennende oppgave å være med å bygge det tredje globale mobile økosystemet. Kort fortalt en konkurrent til Google sin Play Store og Apple sin App Store. Og sørge for at mitt ansvar innenfor bank- og finanssektoren, og sørge for at alle bankappene eller de tjenestene som man finner gjennom bank- og finansapper er tilgjengelig i da appbutikken til Huawei, som vi kaller App Gallery. Fortell litt om hva du gjorde før. Ja, da jeg kommer fra 12 år i Google, hvor jeg startet som, vi hadde titler som het Industry Leaders, hvor man måtte jobbet innenfor spesifikke sektorer og bransjer, og da jobbet jeg, jeg har nok dekket de fleste i løpet av de 12 årene, men de siste årene, sånn mer spesifikt, så hadde jeg en veldig forkjærlighet for bankfinans og for reise, så der lå egentlig hovedfokuset. Og så var jeg jo veldig heldig. Google var og er et fantastisk selskap som gir muligheter for å gjøre veldig mye forskjellig. Og da fikk jeg jo muligheten til å være og jobbe i Silicon Valley i en periode som det som så fint het Google Evangelist. Men det handlet jo egentlig om å snakke om verdien eller hva teknologi kunne bringe da, både til bedrifter, men også da til forbruker, og hvorfor det var så viktig at man tok i bruk og brukte teknologi for å løse utfordringer gjennom da tjenester og produkter som kan gjøre livene enklere for mennesker. Så det var en fantastisk tid, da. Det var kjempegøy. Kom tilbake til Norge, og da ble det litt sånn, alt det jeg hadde lært og alle de erfaringene jeg hadde gjort, spesielt var det at jeg så verdien i å snakke med det man kaller C-level, altså senior, altså, hva kaller vi det i Norge, altså, de som sitter og leder selskapene, altså, var så viktig at de hadde full forståelse for hvilke muligheter teknologi kunne bringe på forskjellige nivåer. Så da fikk jeg faktisk rollen som leader of digital transformation, med den visjonen om å øke akselerasjonen av digitaliseringen i Norge. Og det var jo en fantastisk mulighet. Og da det var, ikke sant, da var jeg jo ute og snakket på konferanser. Jeg møtte veldig mange spennende mennesker og hadde utrolig mange gode samtaler om hvilken rolle teknologi kunne spille. Og så tok jeg det som jeg ofte kaller den motsatte graviditeten, for jeg begynte å tenke på, skal jeg gjøre dette for resten av livet? Jeg har blitt 45 år gammel, jeg hadde lært så utrolig mye, så tenkte jeg, jeg må ta med meg dette
og bruke det til noe mer. Og jeg synes det utrolig gøy å være med på å starte selskap. Så jeg går tilbake liksom, så ser jeg var med og når OMD, et mediebyrå, når vi var tre stykker når vi startet, var med liksom, å bygge opp det, jobbet i Kanal 24, for de som husker det, var med liksom, å bygge det, og var jo egentlig med på liksom, hele reisen til Google i Norge, og var med å bygge det selskapet fra, vi var jo seks stykker når jeg begynte til, ja, nærmere 100 da jeg sluttet, fra 16 forskjellige nasjonaliteter. Så jeg synes det gøy å være med på å bygge og skape noe. Så da gikk jeg ut av den døren uten å ha en jobb å gå til. Så tenkte jeg, det får bare stå til. Jeg i min beste alder, jeg har teknologikunnskap, og dette må kunne bringe med seg noe spennende. Så, og det gjorde det, så kom denne muligheten her, og det var veldig, veldig vanskelig for meg å si nei til det når de ønsket å gi meg muligheten til å lede en global, bygge en global avdeling fra kontoret her i Oslo. Det synes jeg var veldig gøy, så den sjansen måtte jeg bare ta. Og nå har jeg holdt på i halvannet år. Gjennom korona da. Og det... Ja, den var tøff. Jeg var ikke forberedt på den. Du, vi kommer tilbake til kulturelle perspektiver rundt både teknologiinnovasjon og teknologiutrulling. For ja. Der tenker jeg du har unike sammenligningsperspektiver. Da. Men før vi slipper helt tema, Siri, så digger jeg hvordan du, jeg spør om hobby, for jeg liker å spørre om liksom, hvem er du som person når du ikke har på arbeidsklær. Og du har en del sånne ting som er nesten sånn hygienefaktor. Hos nordmenn har jeg begynt å lære deg langrenn og alpint og randonnée og turgåing og sånn. Men så sier du prøver deg litt på kjøkkenet, men har ikke så veldig høy selvtillit der ennå. Den digger jeg. Det den fineste beskrivelsen av... Hva er stilen din på kjøkkenet? Hvor skal du? Nei, men det er veldig godt spurt, for jeg tror det er noe med når du ikke har nok timer i døgnet, så blir det jo til at du, en av de tingene som er litt sånn lett å putte bort, er jo det der å lage middag. Og da har det ofte vært veldig sånn enkelt. Og så tenkte jeg, og det var egentlig spesielt sånn under covid, for da hadde vi med litt mer tid. Så tenkte jeg, nå må jeg bare, jeg må begynne å lære meg. Ikke sant? Når du skal hjem på søndagsmiddag til foreldrene dine, så får du det ordentlig gode steker, det er ordentlig god mat. Så tenkte jeg, dette er jeg nødt til å begynne med. Så jeg har begynt å bevege meg inn i den sfæren og lage italiensk lam og lage coq au vin og alle disse navn, eller de rettene med litt sånne vanskelige navn, som man bare tenker, det får jo ikke jeg til. Samme med baking, altså uansett hva jeg baker, så blir det liksom, det blir flatt. Og selv liksom, hvis jeg skal lage en brownie, så tenker jeg sånn, av pose, så bare det får jeg ikke til. Så derfor så har jeg litt sånn dårlig selvtillit på det. Men det begynner å komme seg. Jeg begynner, fordi det har jo bare med... Nånting funker. Ja, og det blir jo litt som med alt annet, rett og slett. Altså, øvelse gjør jo mester, så det er jo ikke, hvis du bare gjør det en gang, så naturligvis, så, det er ikke sikkert det funker første gangen, men hvis du øver, så blir det jo til slutt bra. Så det kommer seg. Og jeg synes det er innmari gøy. Det er veldig gøy. Jeg kjenner meg. Ja, du har Niklas Røvin, og du vet, litt sånn hyggelig musikk, og du må ha hatt tid. Ja. Jeg kjenner meg så innmari godt igjen, Siri, for vi bodde i Oxford i mange år, og da hadde vi et større kjøkken enn de fleste folk rundt oss, og da lagde vi sånne middager for 8, og det å ha en god middag og prate til langt ut på kvelden og drikke litt vin, det var så hyggelig. Og så kom barna, og nå er det veldig lenge siden vi har laget sånn mat som vi liker. Så nå føler jeg at jeg har liksom falt tilbake akkurat det du beskriver. Nå har jeg fått til sånn marengsbunn fra pose for Pavlova. Nå funker den. Ja, det er veldig bra. Så nå er neste steg å få den kremen på toppen til å bli litt mer fluffy enn det den er, og så kommer vi i mål ganske snart, tror jeg. Ja.
Men så kan jeg fortelle, vi har jo en datter som har reist til Boston for å studere der, og så nå er det bare jeg og Einar igjen hjemme, og dermed så er vi jo nødt til å ta opp dette og skape liksom det rommet og den hyggen, for nå er det jo ingen å kjefte og smelle på hjemme lenger, så da må vi gjøre noe annet. Ja, ja og plutselig så er det lov kanskje å lage kokova og noe annet enn liksom taco. Ja. Og da er det jo ikke sant, tilbake til teknologi da. En av de, jeg var jo så heldig å få lov å være med på å lansere Google Assistenten i Norge. Og det er jo en av de tingene jeg faktisk synes er veldig kult, fordi i stedet for når du står da med hendene dine fulle av et eller annet griseri, så kan jo jeg nå snakke til både høyttaler og en sånn liten skjerm som jeg har på kjøkkenet, hvor jeg får opp da oppskriften, så i stedet for å måtte da hele tiden gå tilbake til mobilen eller PC-en og må vaske hendene hver gang, så snakker jeg, og så får jeg da opp det som er det neste i oppskriften. Da. Så det, har jo, det hjelper jo faktisk, forenkler jo litt grann hele den jobben. Jeg har noen av disse Google-assistenter i huset her også, men akkurat for litt grann siden, når jeg sa Google to ganger for mye, så plutselig begynte den å snakke til meg, så nå tror jeg vi skal være litt forsiktig. Ja, jeg skjønner men, det. Jeg er ganske kjent med det. Hver gang jeg introduserer meg selv, så pleier jeg å gå av assistenter hos de andre der også. Men du, Siri, det jeg har lyst til å spørre deg om er at du har en sånn helt unik perspektiv, og positivt perspektiv da, på både den amerikanske digitaliseringskulturen og nå den kinesiske digitaliseringskulturen. Og jeg tror at vi i Norge har uendelig mye mer både kunnskap og kanskje beundring og respekt for selskaper som Apple, Google, Microsoft og Amazon, versus selskap som Huawei og Tencent, for eksempel. Da kan du fortelle oss noen av de positive sidene som disse selskapene fra Kina har, kanskje med utgangspunkt i det enorme markedet, eller hva er det som gjør at du synes det er spennende å jobbe med dem? Ja, først og fremst så tror jeg akkurat sånn som du sier, det enorme markedet, ikke sant? Det gjør jo at det gir en veldig mulighet til å teste og lære. Så det er som jeg pleier å beskrive, hvis det er en influencer som klipper pannelugg, så går det ikke veldig lang tid før 3 millioner andre har klippet pannelugg, ikke sant? Så de har en helt unik evne til å de hermer ofte litt, da, kan du si. Altså, de tar i bruk det andre tar i bruk, fordi de tenker det er helt sikkert en veldig god grunn til at naboen min, eller han som sitter ved siden av meg, faktisk bruker det. Så det er jo, de leter etter løsninger som gjør livene deres enklere, i mye større grad enn hva vi gjør her i Europa, da, hvis vi kan snakke Europa eller Norge. Vi som forbrukere, vi er ganske trege, synes jeg, til å ta i bruk teknologi, og hvorfor det? Det må vi jo kanskje se på om det er vår egen skyld at vi har gjort det så komplisert, eller at vi har gjort det skremmende, det vet jeg ikke, men jeg som selv da, synes jo det er utrolig at ikke alle handler hos Oda for eksempel, fordi at det er jo, hvem er det som ikke ønsker at noen går og handler for det? Så når de slipper å gå i butikken og så videre, men der er kineserne mye mer, det går mye, mye fortere da det testmarkedet. Og så er det jo mange av de tingene som jeg synes er veldig kult, som Huawei på en måte har vært med på å drive frem, det er jo for eksempel det å bruke 3 kameraer på mobilen. Det var det Huawei som gjorde med den Mate 20 Pro-telefonen sin. Man har jo også sett mange av den type innovasjoner komme tidlig på mobiltelefonen, og det er jo sikkert igjen fordi kineserne har jo egentlig hoppet over hele desktoppen i mye større grad enn hva vi har, og gått rett på mobiltelefonen til å løse oppgaver og gjøre ting. Så dermed så ser du en mye større fart i innovasjonen rundt det som er
bruker fokusert da, i større grad. Så det synes jeg veldig spennende. Noe som jeg også tror at vi vil se i mye større grad her, ikke sant? Spesielt innenfor jeg jobber mye inn mot bankfinans, og det jo betaling, hvordan de bruker QR-koden. Altså jeg husker jeg så den første QR-koden på en stor plakat i New York, tror jeg, i 2007 eller 2008. Og det var jo ingenting i min villeste fantasi som skulle tilsi at det på et eller annet tidspunkt skulle bli en betalingsløsning. Ikke sant? Men det gjør det jo, så da er det jo alt fra om du er en gatemusiker eller om du går inn i butikk, så er liksom QR-koden, den ligger som egentlig litt sånn ryggmargen eller grunnmuren til kineserne. Jeg var og besøkte en partner av Learn i dag, og i kaféen deres så prøvde jeg å betale med kort, og de sa nei takk, det liksom, her er QR-koden til Vipps, så kan du være så snill betale med Vipps. Så da tenkte jeg, jøss, vi har kommet et stykke på vei likevel. Og jeg glemmer ikke, for nå snakker vi kanskje om 3 år siden, et år kanskje før pandemien, så husker jeg at jeg observerte kinesiske turister på Gardermoen, prøver å betale i utsjekkingen i duty-frien med, ikke sant, telefonen sin med Alipay, men det var litt krunglete, og det var liksom ikke tilrettelagt. Og da tenkte jeg at de ser antagelig på oss med våre kreditkort, sånn som vi ser på engelskmenn med sine sjekkhefter. Og akkurat på betalingstjenester, så har kineserne virkelig hoppet over en hel generasjon fra struktur. Leapfrogget, rett og slett. Ja, og jeg tror jo at i og med at vi også har hatt en pandemi nå, så ser vi jo at kontaktløs betaling er jo i ferd med å ta av, og jeg tror at det er jo det som kommer til å definere en kundeopplevelse fra og med i dag og til evig tid. Vi er ikke interessert i dette kortet lenger som skal inn i terminaler, du skal PIN-koder og det ene med det andre, så vi kommer til å se mye mer bruk av biometriske modeller for å løse betaling, tror jeg. Det blir også at vi bare bruker da, gjør oss til kjenne med den QR-koden for eksempel, at det blir liksom også vår personlighet. Og ikke sant? Men der må jeg si sånn teknologivis da, hvis du ser på Amazon sitt, er det de kaller det grab and go konsept, hvor du nå, ikke sant, du gjør deg til kjenne med QR-koden, går inn i butikken, sensorer, machine learning, ikke sant, kameraer, følger med på hva det er du putter direkte ned i posen din, og så kan du bare gå ut av døren. Og betaling og alt har skjedd. Så jeg tror liksom fremtiden nå er jo at betaling kommer til å bli helt usynlig. Vi kommer ikke til å tenke på det lenger. Og da får vi jo en stor utfordring i forhold til det å forstå verdien av penger, det å forstå at det må penger inn for at penger skal gå ut. Ikke sant? Og da må vi ta inn, jeg snakker veldig mye om det jeg kaller financial health, fordi jeg mener det er så viktig at vi alle forstår og kan bruke tjenester og produkter til å forbedre vår personlige økonomi. For det er veldig sånn som hvis du ikke har orden på økonomien din, så har du det stort sett ikke noe bra. Det er litt sånn som med dårlig helse. Og nå har vi teknologi her som kjenner oss, vet hvilke behov vi har, som kan hjelpe oss i mye større grad. Og så tror jeg vi skal ta det inn i skolen fra et tidlig stadium, sånn at man har et forhold til økonomi, da. Forstår hva skatt er, forstår hva moms er, og så videre, sånne enkle begreper som er en utfordring i dag. Jeg tror også dette her du sier med at opplevelsen av transaksjonen blir litt pulverisert, ikke sant? Men jeg merker at det er lettere å bruke penger fra et kreditkort enn når jeg må betale fra, liksom, med cash. Og det blir sikkert enda større avstand når du ikke er helt sikker på når gikk det akkurat ut, og så videre. Så jeg tror det å være veldig bevisst da, på verdien av ting og konsekvenser av handlinger og så videre. Det kommer til å pålegge sikkert et ansvar også på leverandører av disse tjenester til å være veldig tydelige på. Det gjør det nok, og da har man jo dette som dette, altså det kalles PSD2-regulativet, som har åpnet opp for det man kaller
open banking, men open banking handler jo egentlig om tilgang til konto direkte, direkte tilgang til pengene dine. Og hvis man får mer av det, så vil jo denne type betalinger kunne gå direkte fra konto i stedet for gjennom kreditkort, sånn at du slipper å faktisk ende i den situasjonen da, at du bruker for mye kreditkort. Og det vil også redusere kostnadene rundt betaling betraktelig, og det mener jeg er veldig viktig for samfunnet generelt, at det faktisk skal skje en transaksjon, at det er så store beløp i omspill rundt det. Det er jo sånn vi har egentlig fått fintech, det er jo sånn de har kommet på banen i mye, mye større grad og spiller en kjempeviktig rolle. Og dette synes jeg er veldig spennende å se hvilken retning det vil ta på sikt. Jeg må spørre deg om et lite sidespor her. Jeg har vært innom Gardermoen litt for mye i det siste, og jeg ser store, store reklamer fra DNB som går på dette med, jeg husker ikke helt hva de kaller det, men liksom din finansielle persona, eller litt sånn finansiell IQ eller noe sånt da, hvor de skal finne ut hvilken finansiell profil, psykologisk profil du har, og jeg får så utrolig sånne vibber i retning av Cambridge Analytica, som brukte disse psykologitester på folk, eller disse personlighetstester, for å finne ut hvilken politiske persona du er. Er det litt sånn, skal man tenke litt på hvordan legger man igjen data, og hvem man gir dataene sine til og til hva? Det er jo klart at det er noe man bør være bevisst på. Nå har vi jo heldigvis fått en del, vi har jo veldig fokus på akkurat det, så jeg tror de fleste bedrifter har sørget for å ha dataen eller GDPR-en sin i orden. Det jeg tror DNB gjør her er jo egentlig allerede å ta data som de allerede har, og så egentlig be om at du verifiserer det for å kunne hjelpe deg og gi deg litt grann mer kontroll da, over din egen økonomi. Og der synes jeg jo faktisk at DNB gjør en kjempegod jobb med å få kvinner på banen i å ta kontroll over sin egen økonomi, for det er dessverre et kjempestort problem at man overlater det til mannen, for det er jo, ikke sant, historisk sett så var det jo sånn at mannen var den som gikk på jobb og mor var hjemme, men så har det på et eller annet sånn rart vis blitt hengende igjen at regninger betales av mannen, at lånet står på mannen, og at det går ut fra hans konto, selv om man kanskje er medlånetaker. Så det er en del sånne ting som jeg tenker at DNB gjør veldig fint, og si også hallo, ladies, hvis du skal være med på styret, så må du også faktisk være med og investere, du må være med på å eie. Og det å lære bort hvordan investerer man, hva er det man skal tenke på, hvilke fallgruber er det, og rett og slett bidra til bevisstgjøringen rundt det, det applauderer jeg, det synes jeg er kjempebra, og det vil jeg gjerne se mange flere gjøre. Jeg er helt enig. Jeg synes kanskje at man burde også støtte kvinnelige gründere litt mer, for jeg tror ofte så har man litt mindre likviditet og litt mindre risikovillig enn gutta. Men der har jeg ikke sett noen sånne produkter som spiller på den type bærekraft så veldig bevisst ennå. Nei, men det var jo sånn at det lå jo i forhold til lån, det jeg synes det er interessant, men i forhold til lån så var det jo sånn at hvis du hadde sønner, dette var en algoritme som lå på en måte i bunnen i den når du skulle, om hvor mye lån du skulle få, om du skulle få lån, så var det sånn at hvis du hadde sønner, så kunne du få høyere eller mer lån enn hvis du hadde døtre. Fordi det å oppdra sønner var mer finansielt krevende enn å oppdra døtre. Ikke sant? Og det er jo sånne ting som når man da skjønner at det har ligget der lenge, så blir man jo helt, man blir helt fascinert over at det i det hele tatt kunne være en grunn, eller at det er et parameter. Men det er jo sånne ting som heldigvis gjennom bevisstgjøring på
på at kvinner skal liksom bidra i større grad inn i arbeidslivet enn hva man kanskje gjorde før, så ser vi jo at det blir mye mer fokus på den type ting, og det synes jeg kjempebra. Du sier at jeg har lyst til å gå litt tilbake til Huaweis visjon. Og de sier at de ønsker å levere en sømløs AI-life-opplevelse for sluttbrukeren. Hva betyr det? Det betyr jo egentlig at i og med at vi nå er koblet på så utrolig mange forskjellige enheter, så ønsker man å sørge for at dette går sømløst. Så om du ønsker å ta noe fra en klokke over på en datamaskin eller på en TV, inn i en bil, ikke sant, til kjøleskapet ditt som etter hvert begynner å samle data, ikke sant, så gjøre hele den operasjonen sømløs og enkel, at alle enhetene snakker sammen. Det er vel egentlig det som i korte trekk. Så man sier jo kanskje at mobiltelefonen er liksom senter, det er nummer én, da den står i midten, og så har du alle de andre enhetene som du har koblet på, og så har du alle tjenestene som ønsker å være en del av ditt liv, om det skulle være en betalingstjeneste, eller om det skulle være Oda som jeg bruker når jeg handler, eller ja, egentlig Netflix eller hva som helst, sånn at alt det der er sømløst, at ikke du liksom må drive og strule for å få det til å spille. For det gjør vi jo fortsatt, altså, teknologi er ikke feilfritt, og vi sliter jo fortsatt med en del sånne ting hvor man bare, det må da være mulig å gjøre dette enklere. Så der er man jo langt ifra i mål, men visjonen er der. Jeg bare lurer på hvordan dette spiller seg ut når vi begynner å bygge chipper litt mer i kroppene våre også. Og på en måte er det de chippene som blir sentrum og telefonen en satellitt eller motsatt, men det, jeg tror dette her finner vi ut av i løpet av de neste 5 år. Og det er nettopp derfor jeg tenker to ting. Det ene er at vi lever i helt ufattelig spennende tider, og nummer to, vi må alle sammen være med etter hvert og både kunne og mene noe om disse tingene. Jeg synes det vi har sett veldig gjennom pandemien, som jeg synes er veldig positivt, det er jo for alle har vært veldig litt engstelig for liksom, artificial intelligence og machine learning, og skal dette komme og ta fra oss jobbene våre, og hvordan kommer det til å spille seg ut, og det jeg føler vi ser nå, kanskje spesielt gjennom ikke sant, skyløsninger som nå tilbyr både den teknologien og disse tjenestene, sånn at man ser at vi jobber i team med teknologien, for nå er den tilgjengelig for alle, den er ikke så dyr lenger, den er mye lettere, du kan, hvordan kan jeg si det enkelt, altså det med at nå er liksom teknologien tilgjengelig for alle, selv et mye mindre selskap, du slipper å bygge stor egen infrastruktur for å kunne få tak i den innsikten og dataen som du også trenger, ikke sant? Og dermed så blir det liksom, det blir ikke maskinene mot oss, vi blir et team, fordi vi kan nå brukes på en helt annen måte, fordi vi forstår hvordan vi skal bruke data og prosessere det, vi forstår hvordan machine learning fungerer i større grad. Så vi har liksom fjernet det elementet, det litt skumle elementet, det er litt borte fordi vi har fått mye mer kunnskap om det. Og det tror jeg drar oss i en utrolig bra retning videre. Altså. Du, Siri, jeg er helt enig til et visst punkt. Jeg tror at fremtiden er hybrid, og vi blir et team med maskiner, ikke sant? Det forutsetter at de som bygger de maskinene som etter hvert blir helt nødvendige deler av våre liv, setter vår felles velferd overfor sin profitt, det er det ene, og det andre er at altså det er ikke alle som har lyst til å være med på en sånn hybrid fremtid, ikke sant? Og det er veldig viktig at vi får med alle, for ellers så blir det et veldig delt samfunn. Og det tror jeg vi gjør bare hvis vi minner folk på hva det som er unikt menneskelig i dette her, og det er type etikk og medmenneskelighet og empati og sånt, og det, jeg synes vi
Vi er for lite insisterende på at folk skal forstå muligheter og lære seg det nødvendige for å kunne aktivt på en måte, ta en posisjon på dette her. Da. Ja, og så tror jeg fortsatt at vi har en lang vei å gå på at tjenestene og produktene er gode nok, at de er enkle nok, fordi det handler faktisk om det. Og der ser jeg jo, jeg tror stemme vil også ta en mye større plass, fordi stemme inkluderer nesten alle, ikke sant? Det er noe du lærer fra, du er liten å snakke, så hvordan man bruker det, men det er jo ikke tvil om, igjen da, pandemien har jo vist det, altså vi trenger å klemme på hverandre, vi trenger å være i samme rom, jeg kjenner jo selv på at jeg blir utrolig mye blidere, gladere og mer kreativ, og jeg tror også jeg får gjort faktisk mye mer, på en eller annen sånn rar måte, ved å være sammen med kollegaene mine, og ikke sitte hjemme alene og se på den skjermen dag ut og dag inn. Så noen oppgaver er kjempefint å gjøre det, men jeg tror virkelig vi trenger hverandre, og vi trenger å spare, og vi ser hvor viktig informasjonen er for å kunne løse oppgaver. Og når vi ikke er sammen, så får vi ikke den informasjonen. Vi går sakte, men sikkert mot landing, og det er så mye mer jeg hadde lyst til å spørre deg om. I en bok som jeg tenker masse når jeg prater med deg, det er denne her, The AI Superpowers, fra Kai Fu Lee, som sammenligner da hvordan teknologi og kultur er litt som høna og egget, ikke sant? At først bygger vi teknologien, og så bygger den oss, men det er med våre kulturelle utgangspunkt, og han snakker med veldig stor kjærlighet egentlig, både for Kina og USA. Og det jeg håper sier er at vi kan fortsette dialogen med å prøve å finne en sånn tredje vei nettopp for Norge og Norden oppi denne her teknologi-kultur-symbiosen fremover. Men sånn, avslutningsvis så har jeg veldig lyst til å spørre deg. Jeg spurte om du hadde noe anbefalt lesing, og du anbefaler en fin podcast med Oslo Business Forum som heter Game Changing Minds. Jeg merker virkelig at jeg anbefaler den, men, ja, men jeg må bare fortelle litt om den, fordi det er jo mitt lille initiativ på å få kvinner til å tørre og til å bli litt mer interessert i teknologi. Og så synes jeg også det er viktig å vise frem alle de flinke damene som er der ute. Så da tenkte jeg at da slår jeg to flyer i en smekk, og så får jeg de til å komme i studio og fortelle litt om teknologi og ting som jeg synes er spennende. Da. Så, men jeg er veldig amatør, altså det, jeg koser meg og jeg lærer masse selv, så det får jeg i hvert fall ut av det. Ja, det er noe av det som er morsomt med disse podcaster, at det er veldig lærerikt egentlig for alle parter, og utrolig sånn fin uformel måte å lære på, mens man trener, gjør noe andre ting, ikke sant? Du nevner også WeWork-dokumentaren på, jeg tror den går på NRK nå for tiden, og den er også veldig, jeg er veldig enig, den er veldig høyt anbefalt. Jeg fikk i sjokk, rett og slett. Og det er jo litt sånn som du sa, så det, vi må jo følge med litt grann i timen, og vi må jo ikke bare la oss liksom, rive med og ikke stille spørsmål underveis. Det er veldig viktig at vi gjør. Men fortell litt grann om No Rules Rules, om Netflix. For meg er Netflix et litt sånn, en sånn skjult perle når det gjelder HR, talenter og ledelse. Så si noen ord om hvorfor du liker det. Ja, nei, jeg tror for min del så tror jeg at veldig mye av innovasjon kommer jo fra kultur. Ikke sant? Og jeg har fått lov å kjenne på en fantastisk kultur gjennom mine 12 år i Google, og jeg er i ferd med å bli kjent med den kinesiske kulturen, som er, har noen likheter, men er også veldig, veldig forskjellig. Det jeg synes er var spennende med liksom, å lese, jeg har ikke lest absolutt alt, men jeg har lest deler av den, det er jo da å bli kjent med
en helt annen type kultur. Men akkurat det der med, det er litt sånn som barneoppdragelsen, skal du sette grenser for barna og fortelle dem hva de skal gjøre, eller skal du bare la dem få lov å liksom løpe ut og la det stå til? Og det er jo litt sånn som Netflix da opererer, de gir deg masse tillit, og gir deg også liksom en retning, og det kommer utrolig mye spennende ut av det, ikke sant? Så igjen, Netflix er jo fortsatt et ganske ungt selskap, så hva som kommer videre der, det er jeg veldig, veldig spent på. Nei, utrolig interessant, og litt sånn Amazon med motsatt fortegn, tenker jeg. Og det er veldig, veldig spennende å se hvordan man kan få til en sånn lean ledelse på veldig forskjellige måter. Så veldig, veldig sterkt anbefalt herfra også. Du, jeg pleier å spørre, okay, hva er det viktigste vi har snakket om? Og jeg tror egentlig at vi har snakket litt for lite om fintech, men ganske mye om kultur og innovasjon. Bare for å liksom forsvare litt grann det at vi har fintech i overskriften for samtalen, kan ikke du si to setninger om hva er det som er spennende ved fintech for deg? Ja, vet du hva? For det første så er det jo det at det blir jo nå investert enorme summer inn i denne industrien og løse og komme opp med gode løsninger for betaling eller for finansielle tjenester og produkter. Så det er jo det første, fordi det er så mange ideer der ute. Det er så mange gode potensielle løsninger, og jeg er veldig opptatt av at vi ikke ender opp i en sånn winner takes it all innenfor bankfinans, sånn som vi kan ha sett at vi har gjort i teknologi, ikke sant? At det har blitt noen store, veldig store selskaper. Jeg vet at vi trenger å ha et mye større spekter. Fordi vi er så forskjellige som mennesker, så vi trenger forskjellige løsninger. Vi har forskjellig type økonomi, vi trenger forskjellige løsninger. Og det går tilbake til oss som forbruker, og som jeg nevnte litt det med financial health, at når det er forskjellige type løsninger der ute, så er det mye større sannsynlighet for at flere kommer til å ta det i bruk. Så det er det jeg synes er spennende, og så synes jeg også det vi ser, ikke sant, med regulativer som nå er i hele Europa, som gir nå Europa en mulighet til å være med og spille en viktig rolle. Da. Vi kan være med nå, i stedet for å la USA ta den nok en gang, ikke sant? Eller Kina for den saks skyld, så kan vi i Europa nå være med på virkelig å sette den agendaen og bestemme hvordan det skal være på en god måte. Og bærekraftig måte, ikke minst. Så det er det som jeg synes er veldig spennende akkurat nå, og fordi vi er i startgropen, ikke sant? Det er litt sånn som VAP på mobiltelefonen way back then, det er der vi er. Så det er så mye som kan komme ut av dette, og det synes jeg er gøy å være med på. Kjempespennende tider. Du, Siri, jeg spurte deg om et favorittuttrykk når du lugger litt, og du sier dette kommer ikke til å bli enkelt, men vi får til det vi får til. Og det synes jeg er veldig, veldig fin måte å angripe ting på. Det er ingen garantier om suksess, men hvis man ikke prøver, så lykkes man i hvert fall ikke. Utrolig inspirerende å høre deg og høre om reisen din. Tusen takk for en god prat. Tusen takk, det var kjempehyggelig.